Vi bryter nå inn med en ekstra nyhetssending for å fortelle at Olaf ifra baksida vært en av bøndene til årets jakten på kjærleiken. Katrine Moholt, hun kan melde om at hun gleder seg til å bli bedre kjent med øyerbonden, og bygda ønsker han lykke til med jakta. Katrine Moholt har selv bestemt at hun skal bo på det gamle pensjonatet ved Tingberg. Karene på Brakkeriggen, altså Vegvesenet, sier at de er særs nøgde med denne ordningen. Ja, ja. Der ingen skulle tro at noen kunne bo. Da de sandvigaske samlinger på Maihaugen ikke har høve til å ta imot campingturister, må nå Langvik Camping gå nye veger, da de etter all sannsynlighet vil være borte til sommeren 2009, grunnet vårflom og mulig utbygging av Europaveg 6. Viltnemnda har nå inngått en avtale med Havfjell Mat at alt i helkjørt og skadeskutt vilt skal samles inn i løpet av våren, da det er ferdig salta og mørna. Vi i lokalnyhetene kan melde på strekninga på E6 over Skarsmoen. Nå ligger det 3 elger og 4 rådyr, som er passet salta om medio april. Det er heftige drøfter om de 2 rådyra nord for Magli kan defineres som stuttreist mat. Vi har også fått inn en ekstra nyhetssending om at 2 brødre i baksida har hatt staselig besøk i dag. Og at kronprinsessa i ettertid har blitt lagt inn på sykehuset i Lillehammer med mistanke om musepest. Saken etterforskes følgelig av lokalpolitiet. I en kommentar nå ryker den første nyhetene, sier hun Mari Botterud at hun aner ikke noe om at kronprinsessa var i bygda. Og nå over til litt mer morosammere nyheter. Etter at komiker Stula Berg Johansen sto frem som homofil på scenen, så har en rekke andre offentlige personer også stått frem. Jeg har en nyhet å komme med. Jeg er homofil. Young man, there's no need to feel down. I said, young man, pick yourself off the ground. I said, young man, cause you're in a... Da har vi etter en mildt sagt turbulerende avslutningen kommet til en oppsummering av nyhetene. Katrine Moholt kommer til bygda. La elgen ligge. Og nå har denne karen etter 25 år i bransjen, og sammen med meg hver eneste kveld, funnet ut at han er homofil.